President, begrepet ekspressbuss kan ha forskjellig innhold. I forslaget er ekspressbuss avgrenset til å gjelde kommersielle langruter som i utgangspunktet ikke får tilskudd eller enerett til å utføre offentlig tjeneste. Ekspressbusser og flybusser er markedsbaserte kollektivtilbud uten offentlig tilskudd. Bussene kjører over lengre strekninger og binder regioner og byer sammen, enten som eneste fylkeskryssende tilbud i distriktet eller som et viktig supplement til toget. Dette fleksible og kostnadseffektive busstilbudet blir i praksis finansiert gjennom billettinntekter fra de reisende. Utviklingen i det kommersielle bussmarkedet har vært negativ de senere årene. Næringen oppleves økt konkurranse både fra et forbedret togtilbud og fra de regionale kollektivtilbud som ikke tillater ekspressbussen å ta med passasjerer innenfor fylkesgrensen. President, bakgrunnen for lovforslagfremlegget er iverksetting av regionreformen. Etter gjeldende rett er kryssing av fylkesgrenset avgjørende kriterium for om det blir gitt løyve til kommersielle ruter. Det er verdt å merke seg at fylkeskommunen fortsatt skal være løyvemyndighet for ruter innenfor fylket, og at Samferdselsdepartementet blir løyvemyndighet for ruter som krysser fylkesgrenser. Sammenslåing av to eller flere fylker medfører at sammenslåtte fylkene vil omfatte større geografiske områder enn i dag. Det kan bety at kravet om grensekryssende trafikk kan sette en stopper for flere ekspressbussruter, svekke ekspressbussenes plass i det kollektivtransport ytterligere. President, det har vært diskusjon om hvor den skulle sette nedre grenser for ekspressbussenes mulighet til å ta med kunder. Formelt sett dreier det seg om minstegrensen for når krav om løyve skal inntre. I høringsutkastet foreslår regjeringen 50 kilometer. Samferdselsdepartementets forslag til lovendring ble sendt til høring 15. oktober 2018. Det har blitt godt mottatt av næringen. En del fylker har vært bekymret for at ekspressbussene kan redusere lønnsomheten til lokalbussene ved å ta en del av kundegrunnlaget. Departementet har i lovutkastet imøtekommet dette noe og foreslått 80 kilometer for nedre grense. President, et annet spørsmål er tariffavtaler. Flertallet viser til at allmenngjøringsloven åpner for tariffavtaler, at tariffavtaler kan allmenngjøres i alle sektorer når vilkårene er til stede. Det er derfor ikke naturlig at det etableres et parallelt system til allmenngjøring i yrkestransportloven. Til slutt, opposisjonen går imot lovendringen. Jeg konstaterer at jeg for ekspressbusser vil gjerne bidra til å subsidiere sosiale rabatter, men de skal ikke ta opp passasjerer. Forstå den som kan.